Daniel Hando. Og den viktig, den retninga, men den andre, den går I mål, den går I mål, Oscar Mendes. Han... Det vel Hando som skyter, og den holder hjertet I fast grep. Det Iversens... Største farlighet så langt I denne matchen kommer etter 33 minutter. Sjanseskudd fra Daniel Hando. Som trenger alle poengene han kan få. Knesevic kan få slått inn. Fint slått inn!